Synk. Neimen, god dag alle sammen. Mitt navn er Jonas Jakobsen, og velkommen til en splitter ny toppliste. Det har tatt en liten stund siden jeg har lastet opp generelt, men ja, ja. No excuses. Annen at jeg er litt syk og litt sånn vondt i halsen, så hvis det høres litt sånn ut, så beklager jeg veldig da. Dere får bare kose dere med saghalsen min. Men i dag så tenkte jeg å snakke om en del filmer som er veldig close til meg, og det alle de har til felles er at de har samme regissør og samme manusforfatter. Og dere har allerede sitteren, det er da selvfølgelig Christopher Nolan. Han lager kun bra filmer. Jeg har ikke sett alle, men jeg har sett flesteparten. Jeg har sett de som er best. Og jeg tenkte bare å rangere de filmene som jeg synes er best av Christopher Nolan. Men som sagt, jeg har ikke sett alle. De jeg ikke har sett er, nå må jeg få opp en liste her, Dunkirk. Jeg beklager, jeg var bare ikke i humør til sånn andre verdenskrig-greier, eller whatever. Jeg skal se den en gang, men jeg så den ikke når den kom ut. Så jeg beklager, halshøg meg, gjør hva dere vil, jeg kan ta da. Going to the Mat er skrevet av Nolan, men ikke regissert, så den telles ikke. Så den filmen som 100% er laget av Christopher Nolan, som jeg ikke har sett, er da kun Dunkirk. Det er gøy, det har jeg sett nesten alle. Og hvis du har sett denne videoen, jeg må blurre den litt, fordi at der viser jeg jo coveret til den filmen som er min favoritt, så vet du ikke hva som er på nummer 1 på denne listen. Interstellar. Jeg vet at noen av dere kommer til å være litt sånn passiv-aggressiv på meg akkurat nå, fordi at Interstellar er på 5. plass og ikke på topp 3-listo. Vet, men Interstellar var ikke my cup of tea dessverre. Men det betyr ikke at den ikke er bra, for den er fortsatt på 5. plass. Filmen er så majestetisk som du bare kan få da. Den har noen gode karakterer, og ja, altså se så majestetisk. Historien er også veldig bra, og Christopher Nolan komplisert, han er kjent for å gjøre det. Men jeg tror det som gjorde at jeg ikke helt connectet med den filmen her var at jeg likte ikke helt skuespilleren som spilte den gamle Murph. Jeg vet ikke, når gamle Murph dukket opp på skjermen så bare, nei, det var ikke helt min Murph. Jeg klarte ikke å se Murph i den karakteren. Fordi hun som spiller unge Murph er kjempesjarmerende. Og jeg skjønte veldig fort at hvis det fortsetter sånn som dette er, så kommer jeg til å bli emotional. Men så dukket gamle Murph opp og jeg bare, nei, det der er ikke Murph, det der er bare en annen dame. Og det gjorde at alt som var bygd opp i begynnelsen av filmen bare ikke helt gikk opp til det som alle andre syns det er. I stedet for at filmen ble veldig emosjonell, der den skulle være emosjonell, så ble det heller litt mer sånn, ja, det er trist, men det der er ikke Murph. Ok, jeg er ikke sånn kjempeglad i den midterste akten av filmen, men første akt og siste akt er veldig bra. Så det er mine tanker om da. Og musikken, ja, altså, musikken er awesome. Den ene sangen er bare helt, og resten av sangene, men den ene er bare ekstra, ekstra spicy. Memento så jeg faktisk, jeg tror den siste Christopher Nolan-filmen er faktisk så, hvis vi ser bort ifra Tenet. Og den er jo litt annerledes, for den går jo selvfølgelig bakover i tid. Du starter på slutten av filmen, så går du bakover. Jeg følte bare at payoffet var fantastisk. Jeg tror det var det beste med hele filmen, det var liksom siste scene. Siste akt i Memento gjorde at det ble verdt å se Memento, fordi at holy crap, den siste delen av filmen. Og grunnen til at ikke den filmen er like høyt på liste, er at jeg synes ikke musikken er like episk der, men selv om at det ikke er like episk eller minneverdig, så passer det fortsatt i filmen. Det er ikke dårlig musikk, det er bare ikke like minneverdig musikk. Og mye av det som skjer i midten av filmen er litt sånn, det er kult, det er, du får et mysterium, og så får du svart på mysteriet liksom i neste scene. Så det er liksom, ja, fett. Men det er fortsatt dritbra, fordi payoffet, siste scene, er nydelig. The Prestige tror jeg faktisk er den første Christopher Nolan-filmen jeg noen gang så. Eller så er Batman først, jeg er litt usikker. Det var enten Prestige eller Batman. Men anyways, Prestige var en veldig god første inntrykk av hvem Christopher Nolan er. Fordi holy moly,
Den filmen er Crazy Balls. Og i lang tid så var det min favoritt Christopher Nolan-film, fordi at den er bare så crazy. Hvis du ikke har sett Prestige, så må du se Prestige. Jeg bryr meg om hvem du er. Og ikke nok med det, du må se Prestige to ganger. Alle Nolan-filmer må man se to ganger for å virkelig skjønne det. Men det bare, filmen er bare episk fra start til slutt. Det er liksom ingen deler av Prestige som er, altså, dårlig. Det er kanskje noen scener som er litt sånn, jeg er ikke like med. Men det er fortsatt bra scener. De siste tre årene så har jeg sett Prestige sånn en gang hvert halvår. Og det er fortsatt ting jeg bare, åja, åh, er det sånn? Ja, det gir mening. Og igjen, den har den beste slutten. Den har en av de, jeg tror den har den beste slutten av alle Nolan-filmene. Jeg har ikke noen grunn til hvorfor den her kunne på tredjeplass på en liste. Den er bare så bra. Men de to andre filmene som jeg har på denne liste her, synes jeg bare er bittelitt bedre. The Dark Knight. Holy shit, jeg kan se den filmen anytime og ha det dritgøy. The Dark Knight er den beste Batman-filmen, og kanskje den beste superheltfilmen også. Jeg er litt usikker, men så er det liksom tied up med Infinity War. Denne filmen har jeg sett så utrolig mange ganger, og jeg elsker den fortsatt. Og mye av det er jo selvfølgelig på grunn av Joker. Joker er min favoritt superheltskurk. Hele filmen er basically The Joker Show, og jeg kan se den filmen her så utrolig mange ganger og fortsatt digge alt som skjer. Og her har jeg faktisk en grunn til hvorfor jeg ikke har den på nummer på topp, liksom. Selv om at slutten er dritbra, som mange Christopher Nolan-filmer, så er den ikke helt der oppe. Og det er noen scener som er litt sånn teknisk kjedelige. Men alle filmen har da, og når du er ferdig med det litt sånn teknisk kjedelige, så går du over til neste scene, som er konge. Og nå har vi kommet over til siste film, og jeg er litt sånn spent. Hvis du har sett min favorittfilmvideo, så vet du hva filmen er. Hvis du har sett Q&A-en min jeg hadde i sted, så vet du hva det er. Og hvis du bare har tenkt litt på hva filmen jeg ikke har nevnt, så vet du nok mest sannsynlig hva det er. Fordi min favoritt Christopher Nolan-film, og min favorittfilm generelt, er åh, helge, det er Inception. Selvfølgelig er det Inception. Jeg må jo ta min Inception i liste. Og Inception er den beste filmen jeg noensinne har sett. Jeg går litt mer inn i dybden på den videoen her, så jeg anbefaler at du ser den videoen her hvis du vil vite hvorfor jeg er så latterlig glad i Inception. Men jeg skal prøve å repetere litt grann. Alle karakterene er smarte og bare fantastisk bygd opp. Musikken er det beste jeg har hørt. Historien, den er konge. Den er veldig basic på papiret, men på filmklæretet så er det bare så marvelous. Og siste, jeg må jo snakke om det visuelle når jeg snakker om Inception. Og ikke bare hvordan ting blir liksom gjort, men også måten hele filmet på. Ja, igjen, bare se den videoen her hvis du har lyst til å gå mer i detaljer på det, fordi holy shit, det er en bra film. Og det var mine favoritt Christopher Nolan-filmer. Og hvis du også har en YouTube-kanal eller et eller annet der du snakker om dine favorittting, gjerne lag den samme liste og send meg en melding på Twitter eller et eller annet sånt der du si at du har laget den, fordi jeg har veldig lyst til å se hva dine meninger er. Gjerne kommenter deg i kommentarfeltet da, hvis du ønsker det. Tusen takk for at du så på. Syk Jonas skal gå og legge seg ned litt, fordi jeg får vondt av bare å sitte her i denne stolen. Og vi snakkes igjen senere. Mest sannsynlig etter sommer. Ja, whatever. Bye bye.